God morgon och hjärtaliga välkommen efter att Møti Ebenezer morgon som strømt. Och vi får att huxa om Herren för att han har gjort för oss. Vi får synja samman och vi får höra tala. Den första sangren nummer 119, han kommer ösna i skärmen. Och Golgata Herre Jesus, vär neldur krossen och i dig han struje synon, han tålte spott och ha. Tvær rånsmenn vi hans sujo, her fink og dømen syn, men annar og han røpte ta, min herre minst til min. Så det her fer han ta at minnast med. Og da senter, og ja, han hørte råp mot her, ur lunchen løstor ta evig porstestand det her, han fer at minnast med. Og til størst å kunne, og ja, hesa vevn, vi trykker Jesus. Og Golgata, Herr Jesus, vær neldur krossen av, og i deg han strøye synon, han tålte spott og hånd, tvær rans med vin, han sujo, her fink og domen syn, men annar og han røpte ta, mun herre minst imot. Fer han ta at minnast med, ta bort det färra ta sista firmen kommer ner, skall dig han så, ja, han hørte av mot her, ur lunch og løstor ta evig borstret stand her, han fyr at minnas med. Vi fötter hans läge och jate minnas hans kära anlits är nu min sak som fyrver blind och nu mot dig jag skoar ein giltan himmel vill ta evig borstrig stand her han fyr att minnas med. Fer han ta att minnas med, ta borstrig färra ta sista firmen kommer ner, skall dig han så, ja, han hørte av mot her, ur lunch og løstor ta evig borstrig stand her, han fyr at minnast med. Fer han ta at minnast med, ta borstrig färra ta sista firmen kommer ner, skall dig han så, ja, han hørte av mot her, ur lunch og løstor ta evig borstrig stand her, han fyr at minnast med. Nu för Ottmar att inlöja. God morgon og en finna hjertelig velkommen til dette beinleis møte i Ebenezer. Vi skulle få legge løtene framfor Herren. For vi prøyser der fire
Jeg tror enda en affærer, vi tunne sterske hånd i vrokken, vi har vakt okken til enda underfotla deg og feir. Og vi ber deg om at du, og tun hårt vil gjøre dette til at opplevelse for jokken øtland, at kunne være sammen vidt her. Sikna du hesa løtene, vi der sammen, sikna du henda første dagen i vikene, hver vi vanlige er sammen om minnene ikke at hege og fer som du lagt etter der. Det minner jo om det ferien at du måtte lete løyva krossen om. Hver du var lagt i grøvene, hver du røys oppatt. Og det er en livande god for åkken og feir. Og vi takkar deg for at du er anlagt åkken. Jeg skulle minnes dette vi breie og vinn. Og som vi der anvendt i åretøyne og feir, at vi skulle som ta han tåg av reien og breita. At vi skulle minnes hans likam som var brått i fyr okk. Og samme hatt han tåg av vinnen og vi drekka av vinnen for jeg minnast det blå som rann av krossen og gav feir som rønsar okkon fra atlar synd. Det er synd som får deg okkon fyrir at kunne komme næra til her. Men vi hesen offren og gav feir kunne vi sutja en æra framtid i møte. At vi kunne sutja en framtid sammen vidt her og et avvitt liv gav feir. Vi ber deg om at du vil sikna til år som Ingvard kommer å tale til okkara. At du vil åpna hjertet hans herre, lege årtut i munn hans herre, gjøre det skyldet. Og samme hatt åpna hjørster okkara som sier til lust. Vi må kunne ta imot, lete være til oppbygging, til trøst. Så løsner jeg at vi kunne komme et fet nærre til tøynga og feir. Sikna du hesa løte til okkon og tøyne og dyra bæra navnet. Amen. Jeg er nøy til å si at vi er i koronatøyne løtene, men det er vøn for framman. Og høyast vi tar vært i hesa tøyene, så hev det alls ikke vært til hinders fire at årgods kunne være brøyt ut. Og vi tar ganske se en særlig mån til dette av de mimiske milen som sendte. Nekva samkommer sendte møter, ønstaklingar sendte andakter, og til tonløykare som synsja, fylla, og mer nu enn det ganske nekant vi har vært for. Og det er underfullt å søtja. Og dette løyder min ho atter til det som Isaias skriver i. Og østene til noe anmenning om åttel. Og han skriver i kapittel 2, og dette er kjent vers. Hvordan indislige er ikke av fjøtlen og føtter hansara, og kjemmer vi glede boven, som bor fri, som ber gåan båskap, som kunngjør frelse, som sier ved sian, godtøyn er våren konkurs. Og det er hendan Messias vi det er samna om i morgen. Og som nevnt i bønnene så har vi vanliga brei og vinn framma fyrir okkon. Og ofta når vi leser jo nettopp hese anmenningen til okkon som Isaias 17 skriver i vers 13. Og her sier han, «Tænar mun skal bæra seg vyselige at. Han skal være staurer og setter høgt og være ekvelige høvr.» Heter om Messias han talar. «Og en som mong røttest er suttja han, så av menneskeslige vesalur, så han ut. Han luktest ikke menneskebøttene. Så skal han få mong folkeslø å kvøkka opp. For honom skulle konger være malleiser, til det som aldri var tøymon sagt, her var det se, og det som de aldri hadde hørt, her var det finne at røyna. Og dette er en verløyde til tøymon som her var lært herren å kjenne, at han avvirskar liv. Han gjør mån, han gjør fri,
og han gjør frelse. Vi har ikke haft mulighetene at være sammen ut han mån og morgods til sørste tøyene. Men brøydingar henta. Og tøymene tykkum som har fyllt av synder vi av heimasvina til Ebenezer har nå kunnet se at dittnar åpnast attor. Og til en glede til åkken og å kunne fylja vi i Heson og si at Ebenezer færre at åpna dyrnar opp at det møyra enn hver vi har gjørst. Alt i varskjeme. Og vi færre tog nå kommande mykje kvöld at her var et bønar og oppbyggingar møte atter. Og det er som vant klokkan 20. Og vi færre bjøva en drekkamon Aftaná. Vi færre sjåvande fylgje alle tilmeldene som myndlagene har avlagt okkon. Sier seg sjålt. Men jeg tror at vi færre møtes her atter og i salen så får ingen streiming av være ur Ebenezer, og ingen grunn til husbølgene som var samlet fire sida sammen om året. Det får heller ikke komme sammen at det er mulig å være å komme her og i Ebenezer. Det er et oppbygginger og bønamøte. Og tog verer det bønamøte som vi tar sørste månedene har haft, det verer i stedet flott til mykje kvöld i atter. Så vi får bjøve øtlån være så hjertelig velkommen atter av møte i atter mykje kvöld klokkan 8. Vi får østene at byrja på morgenmøte i atter. Det sjån det sint mor tar først, tror vi det så nekk på morgenmøte. Men vi får ha et morgenmøte klokkan 20, hver vi får at taka av minnen, her var breibråting, og derfor vi sjåan til Østene gjøre sambarstrøm tilmelden som vi tar finnes fra myndløykene. Og jeg tror vi får atra saunast til klokkan 20 sunnumorgon, så vil jeg helt nøye strøyming sendt fra Ebenezer til morgenen. Vi begynner klokkan 20, og til 4 jeg skulle gjøre plass, 4 at sunnudagsskolen Øysten skal slippe fram med alt. Så vi får Øysten jeg begynner på sunnudagsskolen, jeg vant til at jeg får grøye sin til meg fra tog Aftaná, eller mye sunnudagsskolen ver. Men sunnudagsskolen ver så Øysten sunnudagin klokkan 20. Kunne det ikke nå heimasøyene, Ebenezer.fo. Her stender at lese vi i skifter. Og så vi ser feien om at vi atter kunne møtes sammen her i Ebenezer. Gjør så vel, Brida. Ja, vi får synge sammen etter nå, og vi får synge nummer 135 i bøkene. Jesus kom av himmelen til jorden, han som høyleie, lykker mennesken til å være han her. Jesus kom av himmelen til jorden her, til jorden her.
talte av fram at synja et kår, nummer 504 i bøkene, lyda kan vi av han som feres fram. Lyda kan vi av han som feres fram. Lyda kan vi av han og I synja kan. Tå at veien til meg vil mekta tegling selv. Vil ta lyda av han og alt vel. Og han pinor tryggur vinor løyper skalda han og kvoss og fer. Tå at veien til meg vil venta tegling selv. Vil ta lyda av han og alt vel. Så her har vi Ingvard Petersen har et ord til dere. Til vel, Ingvard. Ja, en affär, god morgon och hjärtligt välkommen att Møti här samman vi och Ebenezer. Vi tackar för enda möjligheten och gläds oss om att självt om tøyene är som hon är så har vi kunnat nått ut i heimene vid åren. Och är ni färdiga att läsa ur året Guds så var vi med att göra en rättning till lösningarna till att bli lust att Møti klockan 12 nästa sunnudagin och till rätt. Men det var nevnt at sunnudagsskúlen var til eisen, men dette klokkan 12. Sunnudagsskúlen var klokkan 12, morgenmøte klokkan 12 og sunnudagsskúlen klokkan 12. Så vi gleder oss til om Herren hvor jeg vil komme og løver oss å komme sammen til det. Jeg kunne også med at lese ur året Guds ur Efesusbrævinum kapittel 5, og jeg får lese ur vers 15 til 21, og teksten om morgen for å snikva seg om vers 18, og til dette hender orangen andans fytling, som ligger med hjertet tås om. Så vi leser ur Efesusbrævinum kapittel 5, og vers 15 til 21. Tøy sier skriften, akte tøy vel etter hos til liva, ikke som overvis, men som vis, og kjeipi hina lealige tøy deaner i undir. Vær ta ikke darar, men skilje hva vilje Herrans Drekje tykken ikke drutjen av vøyne, og I tøyer spittling. Nei, lete tykken fylla av Andanum, så de tala kvørst til anna vid solmon, lovsongon og andalin vyson. Sinje og spele for Herranon og hjertatykkara, og tatje alt det gode og færen for alt og I navn I Herre okkara, Jesu Krist. Vere kvørst øron undergive og I øtta Kristus her. Jeg husker om hesa henda setningen som lete tykken fylla av Andanum. Jeg tykker at alle vi som oppvaksen innanfor samkomne har hørst henda setningen negv. De som blitt tryggvande settene har opplevd henda setningen negv i sin løyve, og heter år som vi ofta sier, en setninger som vi brukar, og som vånande merker ta sema fyrir okken ødel. Men to det ikke garanti for at vi skilja ta sema, ta vi høyre hetta, og vi standa kanskje eisen vi spurningen som hva merker hetta, hvordan gjør jeg hetta, det jo myndelige tala, da man tåser om å leta seg fylla av andan. Hva merker hetta i mine løyve? Teksten som vi låser gjør en av visse avbending, da stender drekje til ikke drutjen av vøyne, og I tøyer spittling, og en kan sjående for å hoksa betyder så at hvis jeg ikke drekje med druknen av vøyne, så jeg filter av Andanum. Men det merker det så ikke. Men det merker hette at ein som drutjen sjøngst avurskaver og stordre av nøkron, somleis skal ein filter av Andanum være sjøngst avurskaver og stordre av nøkron. Hette en samanbering som vi mennesker som blitt kommet til trygg I atla til. God hever hessa atlan vi okkom.
Hette til han vil vi okra løyve. Vi brukar ofta henda malboren i daglig dag. Vi sier at ein filter av glede, ein filter av sorg, ein filter av øtta. Hetta mest sjående at øtta, eller hese tingene, de av en slukare avvarskan av en person at det sjøngst. Og til just det samme tar vi også om fytling andans, eller bara filter av Andanum. Et annet brev som røylig avverst, og i hesen samme høpe til Kolossebrevet, til at hitja vi etter Efesusbrævinum og Kolossebrævinum, så vidar vi, eller halda okkur vite gusser, at Paulus skriver hett om somme tøy, det gusser mange okkur av somme fætanum, og at hese brøven i øyla lyk, selv om det ikke har einsmengar kapitlar, så kan man leggja det søy og suttja akkurat det samme gusser Paulus tåsar i jøkken hese bei brøvene, og så må du bruke han akkurat somme åringar, og så må du brøytre han åringene og sinter, men lykka som i alle konteksten han samme, og det flyter lykka og jøknen. Og en så i Efesusbrævinum som vi låser her, kan han si, nei, Latið tykkum fylla av Andanum, så til tala hverst anna vi salm og låsong og Andanum i voisum, så sier han akkurat det samme i Kolossebrævinum, men vi her i åring om dette, det dreier seg om at leta seg fylla av Andanum. Han sier dette fra Kolossebrævinum kapittel 3, og vers 15 til 16, og det som vi hittar etter vers 16. Han sier fra vers 15, han sier, friur Kristus raju og gjørstun tykkara, han som til eisen var kalla til i ein og ligame og veri takksom. Lat i år Kristus byggva rykliga mittlen tykkara, så til i ötlun visdom og lære og amena kvann annan vi solmon, lovsongon og andanlig visdom og sinja indislig og gjørstun tykkara fyrir gode. Alt som de gjør i år og verste gjør det, alt i navnet Herre Jesus takkande gode fær vi honom. Så her synes vi til akkurat samme åring brukt i 17 og helt, tar man også om hette at det skal gjøres vi salmon og lovsongon, men hende åringen som åren var Latið tykkum fylla av Andanum så at vi ombrøtt her til lat år Kristus byggva rykliga og mittlen tykkara. Så man kan se at Kolossebrevet 3:16 lukka som utlegger av sinter, Efesusbrevet 5:18. Det altså året utlegger året, og heter en øyla går hotter til man skal skilja neka og i året gods. Det altså hetta Latið tykkum fylla av Andanum, anden, vi her brøtte vi Latið år Kristus byggva ryggliga mittlen tykkara. Det vil se anden og året var lukka som sett inn fyrir kvart anna. Og som leist han sier, Latið tykkum fylla, året fylla, her vil det i Kolossebrevinum Latið år Kristus byggva. Det vil si fylla og byggva. Det lukka som lyser av lydet sinter ørvese hva det han tåsar om. Da man tåsar i myndatala, da det rattskilt, så opplyser det sannleggen rattliga vel. Det lukka som setter han opp og så støy at man skilda beter, men skilder man myndatal og skaft, så kommer det sannleggen. Og da man brukar imiskar myndataler som han gjør her om ta sema, så får man lukka som tvær vinklar til det. Og det akkurat som at man får lukka som skjeringspunktet klarar. Det vil si anden og året blir sett saman til anden året i hesumføren og i Kolossebrævinum, og a fylla som vi sier i Efesusbrævinum a byggva og i Kolossebrævinum. Og tog femma lukka som man har bedre skil i hva dette mester, a leda seg fylla av Andanum, leda årgods byggva rykliga og mittlen tykkara. En annan hotter som kunde hjelpe okkur å skilte et eisne om vi hukte etter tog øvåte av at leda seg fylla av Andanum. Og til ånden i vi om til at man hukser om til øvåte, så det just dette som vi har sagt i 1. Thessalonikabrev, kapittel 5 og vers 9, til en som han sier, sløtje ikke andan. Her bruker han et ord at sløtje han. Og jeg får lese av vågjere, vers 20, som sier, vanver ikke profetiska tal, og nei, røyne i alt, og har vi hitt gåa etter. Men jeg husker om hette, sløtje ikke andan. Og her vil året ante til sett fram bonde, så man vet at det taler om personen heila i andan. Jødene, vi så ut i Jesus tjekka folk, at han træteist, og han lærte jødene, og tar sett seg mot honom, og det kom jo ikke til sånne træter opp, og man sa at en sannleik ble luster øyelig vel. Og i Matteus 12 lærer vi om dette at Jesus hever grøtt en mann,
og fariseerne setter seg mot honom, der begynner at trætas ved han, og han begynner å vise dem nå at dette av gode, og tar akar han har grøtt hentan vid kraft på Jelsebobs, altså det vil si vi kraft satans. Og Jesus da han viser akkur så tabelig henda utsøkning som tar kommer vi, sier dette vittar at tid spotta heila i andan. Tid spottan, sier han. Og han løser dom i dette spotta heila i andan til at evne i seg selv til rettelig avverst og suttja gosse til å være lust i Matteus 12. Og i Apostelsøn 6 og vers 1-3 her suttja vi ta i Stefanus vir akard av jødenon og samme hatt han verger seg, så sier han hetta vittar, han sier i vers 1-3, tid standa heila i andanon i måte, tid strujast måter heila i andanon, og som vi skiljer det, så er hetta at standa måte tog som heila i andan vil, såleis som han vil virka. Hetta var eisen tås om, og i Efesusbrævinum, kanskje i samanbering vi, eller sammansett vi hvordan samkomman fungerar. Og her stender det i Efesus kapittel 4, og vers 30, og her stender «Gjer ikkje heilig andan noen sorg, eller heilig andan Guds sorg, honom som tider innsikla vi til endurløysingar deg». Det vil si at man kan volda heilig andan noen sorg. Og så finner vi deisning her i 1. Thessalonikbrev 5:9, som vi just nevnte i hetta at sløtja heilig andan. Så vi får nekvar av sånne ordningen her, at spotta heilig andan, at standa heilig andan under måte, at volda heilig andan under sorg, og at sløtja heilig andan. Vi vet at tar man tåser om heilig andan, så bor han i okkon. 1. Korintiabrev, kapittel 6, og vers 9, sier hetta videre til ikkje, at likam tykkar tempel heilig andans, som vi tykkun og som tid hava fra gode, at tid ikkje tykkara ekno. Det vil si ein personer heila i anden hever tidsi bostad og i løyvi okkara. Tempelet merker at dette bygningur hansara, bæg som samkom og eisen som individuell, at heila i anden hever tidsi bostad og i okkon. I Efesusbrævinum kapittel 8 leser av eisen nega luknande, her stender i vers 13-14, og i hånden hava eisen tid ta tid høtt i år sannleikans, evangeliet om frelse tykkar ja, og i hånden hava eisen tid ta tid våre kommet til trygg, finnes til innsigle heila i andan som lova vær. Han som panteren om arv okkara, at oknarfolk hansara skal være endurløst, dord hansara til prøys. Det vil si at han hever innsigle okkon til neka som ligger okkon fyrir framman. Heilig anden en personer, og en personer kan som så ikke sløkna. Jeg vet at året sløkk ikke andan var brukt i 1. Thessalonikbrev 5. Men det som det lukkar som inneber til at det skriver at året at sløkja, så er det samme som at sløkja eld, at køva. Og det som Paulus mener vi her gjevst vi at køva andan, køva til som anden gjør. Og en kan så spørre, hvordan ser det så ut her som anden køvder i løyvi okkar, og her som anden køvder i verset, her som han skulle steg i verset. Jo, det her vi stand og hånden og måte, her vi volda hånden sorg. Og et øyla godt døme som vi leser om i skriftene i Korint. Og jeg tror avverst at man ser hette i Korint, til at leser man om Korint, så ser man at nekva de tingene som gengar fyrir seg her, øyla ryk på nekva matar. Det har vært nevnt at de stand ikke atan for nekran og nøygav. Det hadde altså antallige gaver. Hvis antallige gaver givnar fra gode av heilig andan og til jøknun heilig andan. Så de hadde alle de antallige gavenar. Og leser vi brev, så sutja vi deisne at visdommer mangla ikke. Dette var høgt intelligent folk. Men det som de hadde finnet fra gode var ikke brukt til frema for at oppbyggja samkom og herrans, og at utbyggja samkom og herrans, men det var brukt for at litta seg sjølvan opp, det var brukt skarft, det finnes neka, og det brukte det ikke rett. Så tar man hikker etter hette at det var finnes gavenar, eller finnes visdom, så det ikke tjattnen ut i antallet av løyvenom. Anten som bor i okkon kan være køvdur, nøygavnar som han givet i okkon kunne være køvdar. Vi sutja
et brot i Timoteusbrævinum, 17. Timoteusbræv, kapittel 8, vers 6. For Paulus skriver til Timoteus dette samme problemet, og i livene til Timoteus. Han sier, «Tog minne jeg til å, at du kveitjer atter til nøye gav gods som ut her vi avledging handa møyne». Altså, det vil si, henda gava som kommer og gjør noen heilig andan, og som Paulus hever vært parster av ta i Timoteus fikk hesa andalig gav. Han let hana vikna, han køvde hana. Han stod til heilig andan og Møti. Og Paulus ber han, bønar han, om å kveitje etter atter, for løyve etter atter, og at han hatt atter gjer det som heilig anden ikke er gjer og gjøkken til løyv. Hvordan kunne han gjøre det? Jo, vi er kveitje atter, og jeg halte vi sutja det så vel i hesson samme verset som vi låser i 1. Thessalonikbrev 5:20, hvor han sier, sløtt ikke andan, og så sier han hette Aftaná, som kommer beint atna, vann vir ikke profetiska talo. Nu, jeg vet her at da vi også om hva profetisk tala i det og så framveis. Nu, jeg tykker 100% i min samføring at da talar om profetiska tala her, så tås at om man har ta i året ikke vær. Ta i samkommer kommer sammen, og de høtte gamla testamentet, og de høtte menn som Paulus, som kommer vi profetiska tala, som kommer vi årene, så som vi kjenner det i det. Og ganske hadde det ikke til samme hatt, sammenbæret av vi andre ting som vi har i det. Det vil si at det kom åren, årgods, noe som i sunn fotlo helt til det. De finner det fra en profete, og de begynner ikke at vannvirre til. Dette samsvarer vi årgods som vi har i det, og i åregods, som vi kunne lese. Nu, om en freste var også om hva så vi profeten har vi til og i det. Jeg vet at året profeter merker en som taler år Guds, og jeg unga trobelager vi tog, men her gikk jeg ut fra at taler om at det kom noe som var givet, som kunne bli skriva nyer og bli parster av hese bøkene. Og færer vi til Gamla testamentet, jo ikke etter hva det var rønten som hese profetiske årene skulle gjøre, så var det rettelig torrførst. Hvis det ikke gikk ut, hvis det ikke passet, så skulle det han som bærer det fram ved steinar. Det var 100% eller ikke. Og at han hatt ble det luka og falslæra, og at han hatt kunne det standa. Og det var ikke en kam utsagt som kunne passe til alt, som man sier, en sokker som passet til alle føtter, men det var noe som var 100%. Avverst at man leser dette fra Isaias 3:3, det hvor det sånn her? Det er tingene vi leser om hendene her som hekka krossen om, som ble stunden jøkken hender og føtter. Her var ikke en kam profetår, det var noe greinelig profetår, og at han hatt var det eisende ta. Og tog sier han heter vannvir ikke hatta, og det samsvarer vi årgods til åkken i det, ikke vannvirra årgods. Og tog trykk vi at det stender heter av voldhånd sorg, ja, så vannvirra vi til det som kommer fra honom, standa honom imot. Så hitje et lukk som tjattnen i hetta at lete andan fylla tikkon, eller være fyllt av andan, så ikke hesa på faktorene andan og åre, hvordan området dette for åkna liv og jesu i det. I Johannes 16, ta Jesus greier sønnen lærersvennen fra at han fra fer heim til feiren, så forteller han dem at han skal fære djeva dem en talsmann av vera og mittlen tarra. Og han sier hette vers 12-16, og Johannes 16, 12-14. Han sier, jeg har nekva å si at ikon enn. Jeg har nekva å fortelle at ikon enn. Men tid får ikke båret han jo. Det vil si at utjøkken til løyve som fer nu i havvittingen her, tid får ikke båret det. Tid får det sett når han sier, men ta han, antesannleggans kjemer, det vil si at når Herren er ferdig til himmels, og anten er given av kvidesånne, ta antesannleggans kjemer, skal han leia tikkun inn i atlan sannleggan. Så han skal ikke tala seg selv, og nei, det som han høyrer skal han tala, og det som kommer skal, for han har kundgjøra tikkun. Han skal dørme det med, så han skal teka munnen og kundgjøra tikkun. Og vi vet at dette hendte av kvidesånne til anten kom. Det vil si at skilje etter rett,
sagt, så mest dette at anden har et arbeid som han skulle gjøre. Han har et verk som han skulle gjøre til han kom av hjørnet og bosettes i Taimon. Og han gjør det et omedelig godt arbeid. Matteus, Johannes, som hørte i årene til Jesus og Johannes 16, tar opplevd og hadde gynnsi ved Jesus i 3 år, pluss allerhelst omkring at de kjente til Jesus mer. Og da Heilig Anden kom, så får han at minna der av hendinger, ting, detaljer som Jesus har gjort og sagt, nere i minste detaljer, midt i andre av tingene, så at her kunne skriva det nere til de som kom Aftaná. Markus Sommerleis, som unge dronker, allerhelst opplevde Jesus i en viss mån, og i veien kanskje brukte nekva tøy sammen med Peter i gosser til som hilte, og såleis at Heilig Anden gjør det versk i Peter, at Peter myntes til detaljene og kunne fortelle det for Markus, og Markus fikk kraft og fytling Heilig Andens at skriva det nyer, og i de små detaljene hva Jesus gjør det og sier, da han var og mittlen tarra. Og såleis Lukas, som ångat de sier Jesus, som er menneske, og ångat de sier Jesus som opprystnan, han kom inn i mynden av settene, og han kunne nagreinlige rannsaka og snakka vid de som hadde vært sammen med Jesus, og gjøre sånn mynd og skriva nagreinlige, være leitre av Andanum, de leitre av at minnast det som de hadde opplevd av Jesus, og skriva hese tingene nye til okkara. Anden har en oppgave. Jeg har opplevd ting sammen med vinen. Det er ikke lengst siden jeg satt sammen med en gang vine, og han sier minnes til, og så fortalte han en søve som jeg har vært parter av, og jeg tenkte, hatta stemmer ikke enst ved det som jeg opplevd. Bare noe for siden. Så sier jeg, såleis minnes etter, og han sier, nei, såleis var det ikke. Og såleis er vi glemmer detaljer, og vi glemmer opplevingar, så vi er så avmarskaje, og hvordan vi opplever ting, og må alltid asana, at vi kunne fære skaiv, og på så nekva matar. Men her gjør de anden et arbeid, å få noen ting nagreinlige fram. Det var verset som han heier ved Taimon. Spørningen kan så være, hvordan kan han så virke i okkon, som ikke har vært sammen med Jesus? Jeg heldur har opplevd hei personlige som har vært sammen med Jesus. Jo, en så Lukas kunde ta seg ved de som hadde vært sammen med Jesus, så kunne vi oppleve at det er så mange hendinger. Vi har lest om ham. Til at de som var sammen med honom har skrivet det nye. Eller onker har gransket de som har vært sammen med Herren og finnet det skrivet nye. Og vi kunne lese det. Og nå har Heilig Anden en oppgave å minne okken av disse tingene. Han kan ikke minne meg av hvordan det var da jeg fylltes ved Jesus og gikk ved Jesus i Jerusalem. Så jeg har ikke gjort det. Men han kan minne meg av det som jeg har lyst om Herren Jesus Kristus og i hans dyrebare året som han har inspireret ved Heilig Andanum. Han kan minne meg av det som stender i året. Jeg kan oppleve han og gjøre noen år. Men andre kan ikke minne meg av noe som jeg ikke har opplevd. Anden kan ikke bruke hessa bok hvis hun ligger her. Hvis hun ångat vil åpna. Hvis hun ångat har oppleva Herren Jesus Kristus og jøkken år hans herre. Han kan ikke minne meg av noe som ikke har oppleva. Hans arbeid er tog ikke gjørst og ta volder honom sorg. Og tog blir året så medalja dyrabarst og så medalja viktot fyrir okkon og okkon tørvar. Jeg leder oss fytte, leder året være rydselige i livet i okkara. Og tog mester heter det samme, jeg leder oss fytte, leder årgods byggva rydselige og mittlen tikkara. Anker vel det så sagt, ja, men hvert så vi dreimon som man hører om nå i heimen. Og jeg vil anker at trobelager av det, men mer leser om det, mer suttje at dreimar som vivudjande årgods hender ofte om mittlen folk som langt kjenner årgods, jøtar, araber som leser Gamla testamentet og som har en kundleik om en Messias som skal komme. Onker fer en dreim om et eller annet, men de har alltid sånne råd i åregods. De er ikke utenfra som en overnaturlig media som kommer tjøkken og ikke, men det kommer alltid ut fra åregods. Hva gjør så hette at man
genger i Andanum, eller leder seg fylla, eller leder årgods byggva rykliga. Hvordan sast hetta i løyvnen og ein slukom? Hva røynten for det? Eller hva urslidig av en slukom? Da sutja vi døyla godt i Galatiabrevene kapittel 5, vers 22-26, hvor han tås om avvøkst andans. Han sier avvøkst andans karlaige friur, karlaige glede friur, lengmo, midlaige, gøska, troføste, spekføre, frahalt, måte slukken loven ikke, og de som høyra Kristi Jesus til, hava krossfest holdt ved listen og gjerndun tess. Ta i vid liva i Andanum, så let i eisen i etbor okkara være i Andanum, let i okkara ikke troa etter tomar i æro, så vid etja kvann annan og øvunda kvann annan. Det vil säga, her tvei ting som lykkes som lytja og hversen enda og isner som vi hukker som til krossfest. Ein som ser seg sjån krossfestan vi herran Jesus Kristi. Deian, gjerran og risnan oppater. Og så hetta at ikkje rødrien etter en tråan av tomar i æro, og i var det som var trupeleisen i Korint, sjalt her var nekva gaver, andalige gaver, der tro av etter tomar i æro, og tog måtte Paulus skriva dette brevet til terra. Her sutja vi, hese tingene høyres heima, men han sier til tingene som tar man ikke gjer hatta og leder seg fytla, så karlaige, glede, friur, lengmo, mildlaige, gøska, troføste, spekfyr og frahalt. Hette andans frukt, og vi sutja at dømi av nudge egenleikone av andans frukt. Og da jeg leser dette, så det øyelige området at jeg lette året definere hva karlaige ikke hva heimeren sier. Jeg lette året definere hva glede ikke hva heimeren sier. Jeg lette året definere hva i hans frier ikke hva heimsens frier og så framveis. At det årgods som definerer hese egenleikar og i liv i okkara. Som best skjønsker om vi leta okkon fytla, og vi bruka året, og vi leta herran virkudjøkna og i heilig andas synum. Endamalet vi hesson, og atlan gods vi hesson, sjølvande til å virka nega herra gjør. Det andans versk. Anden vil nå nega. Anden vil virka og nå ut. Og i Efesusbrævinum kapittel 4, og vers 11-16, her stender hetta, og heter vers som jeg vil lese mengaferner, og kommer jeg lese mengaferner atter. Her stender han gav okkon nekrar til apostlar, nekrar til profeter, nekrar til evangelister, nekrar til hirar og lærarar. Og ta hitja til som 5 ting, og det kunne godt være andre ting som stod her. Men hette ting som han nevner spesifikt, som i området. Apostlar. Hva en apostel? Jo, det var krev at han ser Herren Jesus Kristus oppreisende. Det var krev at apostlar tekene våre gjør det gjør en slik person. Det vil si at en slik person gjør det under for å stedfeste det som han sier. Hva profeter? Jo, profeter var her som taler og våre tester. Om det var rett som det skjøtte. Og vi sier der og nødja testamentet. Sommer av apostlene var eisen profeter. Men ikke alle profetene var apostlar. Og dette virka i begynnelsen av samkomne. Og apostlene ikke mer. Vi sier ikke når hever se Jesus Kristus oppreisende og i oppreisende liggende. Og vi sier heller ikke de tekene som fylte apostler embaten. Og profeter, vi kunne diskutere om det og mon, men ikke så som vi sier det her, og disse definasjonene som vi just har brukt. Men henne tror jeg evangelister, hirar og lærer, som i middelen okkara, og som virker i middelen okkara, og som gaver som vit kanskje et sykve mong, om ikke ødelig har okkur stav, og i okkara samkommet. Og mengar gaver som kanskje passer under hese gaver av så imiskan hatt. Det også særlig om hirar, underfullt tryggvande som gengar middelen okkara og teka seg av okkom. Evangelister som har hjärsta nå ut a bæra på til andre, som eisne må høyre henda døra bæra båskap. Lærere som gjør seg tøya granske året og vil utlegge det til andre. Og dette en ting som i munnen høyte dekkar ødel og på en eller annen måte sundagsskålærere og andre ting. Vi ødel kunne være vi i hessom versen. Og så stender dette 4 at inn i heilige skulle være gjørt fullkommen. Året fullkommen et år som mest brukelig, eller til det som det i atleie. 4 at inn i heilige skulle være gjørt til det som det i atleie, til tjenesteverk, like om Kristus til oppbygging. Og leser så da
vers 16, så stender detta, «Tog ut fra honom, ver alt lika med samanbundi og samanknutt vi kvarjum bande og i han djever, og såleis vekser til vøksøyn som likan til oppbygging og karlaga, og så sier han, alt etter tarra virskan og i tilmålt kvarjum parste for seg. Som forteller meg at ødel har ikke alt, ødel gjør ikke alt, men at ødel gjør okkurst og virke og gis ned. Så jeg skal for enda og bare nevne hessa nye støvna som er kommet til da jeg hittir ned. Så merker dette lete tykkum fylla. Merker det samme som å lete året råa. Det er min oppgave. Og oppgaven til hele Andanum er så at han skal leie tykkum inn i sannleikan. Han skal minna tykkum av. Jeg og to er en personer, og jeg og to som tryggvann, de har en arbeid, og til å kjenne Kristus. Og kjeltan er årgods. Du finner en nøygave, jeg finner en nøygave, og hon er en nøygave som vi eier røkta, og hon er til samkomne til frema. Det som lika om Kristus er av folk til finner arbeid å gjøre, det er det som jeg bruker henne til. Hele Anden er en personer, han er eisen en oppgave. Han er en oppgave å minne meg om det som jeg har lyst og det som jeg har lært, det som jeg har hørt om han. Kjeltan er året. Han er en oppgave å leie meg inn i sannleikan og greie og hjelpe meg å skilja så jeg bedre kan være til tjenest. Så å lete seg fylla er å granska og lese året og være løyen av årene. Så det som er skilje det. Og ta einer fotler av Andanum som vi nevnt eisne at han var filter av Andanum eller at de var fylt av Andanum så merker dette at dette er de som er i løyen årene og virkjen. Det var en averskan, en som er drutsjen genger og en hatt som er averska, så er en som er filter, han lever og genger et liv som er averska. Og Heilig Anden for så at avduga sin avvøkst og i livet tja en slik. Og vi sutja hesar nutje enleikans. Så hette som et tre som er plantet ved løgjen, ved rådene og i årene, som lever ærlig for gode. Og vi kan løyva meg, så sutja vi en neilige mynd av oss her, og i Jakobsbrævinum 1, 22-25, hvor det stender, men er ein bergjerar i årsens, og ikke høyrar tess, men vere gjerar årsens, og ikke bert høyrar tess, vi tog dara til tykkum sjolve. Og så nevner han et døme om ein som bare er høyrare og ikke gjerar. Han hikker i et spekl, og han ser ikke, og han brøyder ikke, han kjenner ikke til et her. Og man ser en som best granskar, men det er ikke løyve til å brøyde en i løyven. Så jeg gikk i Andanum, jeg fyldes vi herren, jeg leder seg fylle av Andanum, henne myndatalene er okkara lyttens arbeid er fri året gods, og er fotler av Andanum, og har Andans avvøkst, er Andans vittnesbord i løyve okkara. Ikke å løyve honom virka, og i løyve okkara er sløtja, volda sorg, og standa herren og mot. Må Herren sikna hesa luttel anmenning, og må Herren sikna kvann einstakann, og gjør okkur styrke til at njóta orgods, og løyva døy, at virka i løyve okkara, og løyva heilig Andanum, at virka og i samkom okkara, løyve okkara, og i samfunn okkara, og alle stedene her som vi er. Jeg skal færa enda vi bøn. Heilig God, vi takkar deg fyrir at vi da finnje innsikle heilig Andans, at 1000 personer har tidsi bostad i løyve okkara her. Vi takkar deg fyrir at du ikke bare er kommet inn i løyve okkara for at sita passiver og ikke gjøre herre, men du hever lov okkar noen ting her. Du har lov å virka og utføre det som du ønsker å gjøre deg løyve okkara her. Hjelp okkar herre at hava tosta til året ut, hava tosta til kunnlegg om det, og hava tosta til at leva tutt liv, tutt år, og det som til å lære okkar her. Takk for at vi kunne være vis og at du skal leie okkar inn i atlantsannleikan, og du skal åpne ei okkar til å skilja mer og mer, så som vi fylgjast vi til her. Gjør okkar til sikning, og i samkomne, og ut og i samfunnet her, og ut til enda hjerner, ta be av det om her. Takk for sånn til Jesus Kristus, som døy for okkar, og lever for okkar, og i alle av i himmelen. Amen. Takk for Ingvard og Otmar Øsne, og takk for alt som jeg har gjort det mulig at vi kunne ha hese strømming av møten om morgen. Det er nok
sista strömmingen av hässon sinne, men vi tackar till de fyra som jag har lytt av, här i färgen och runt om i hemmen. Och vi suttjast efter här och de som bygger ära stäger och i vana att tid och som kanske långt börja samlas efter ett la, kunna göra det kött. Og vi får at enda vi sannsjen noen, fjolk en så flere av somre, frusk en så døgg morgenstund. Jesus er rødt, kommer til mun, styrker meg, løtjers med lund. Takk for det, og Herren signe deg. Fjolkan så flere og somre, fruskan så døgg morgenstund. Jesus er rødgjemor til mun, styrster med løtjers mun lund. Myskrum av utja og solen, skuinor han kjemur inn. Lukanar stunder av himlen, styrsta mot hjärsta og sinn.
takk for det, og samle endelig av bøttene sammen. Sundagsskolen begynner med noe lytte løtt.